Ja, papa. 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 Mai, 2020, vær så god, Sofie. Du skal feste på båndet, Sofie. Ja, så flink du er. Vi sender på tur. Å, hvor er mamma? Det kommer en til. Hei, Seven! Oi, hei, Seven! Hei! Mamma. Ja, mamma, ja! Sofie skal kjøre traktor! Det var litt skummelt. Nå måtte du se! Traktor! Nå måtte du se! Brum! Hva er det Sofie kjører for nå? Sjekk den traktoren da! Har du fått deg egen bil? Du drar på tur. Oi, det var lengst. Beste kortet ditt. Er du klar? Sofie. Beste kortet ditt. Laveste kortet vinner. Nei, beste kortet vinner. Ja, det er det!
3, 2, 1.